Å skape endring av strukturer og kulturer innad i en organisasjon krever at det settes av tid og ressurser. Som ved alt endringsarbeid kan det oppleves trått til tider. Ved å utfordre normer, handlemåter og rutiner vil hver enkelt på arbeidsplassen bli utfordret på ulike måter. Noen vil også motsi seg endringen. Vær derfor forberedt på motstand og forsøk å møte den på en konstruktiv måte. I tillegg må disse faktorene ligge til grunn. Forankring hos leder og styre, strukturering av arbeidet i egen organisasjon, kulturendring og holdningsskapende arbeid, tilstrekkelig økonomisk støtte og monitorering, evaluering og justering. 1. Forankring hos ledere og styre. Det er viktig at ledelsen tar ansvar og gir arbeidet prioritet. Ledere har og er nøkkelen til å gjøre likestilling til en prioritet i organisasjonen. En bevisst og likestillingsorientert ledelse er en forutsetning for at varige struktur- og kulturendringer kan skapes. Og for å få til dette, så er det viktig å kurse lederne på området, og samtidig tematisere likestilling og kjønnsbalanse i eksisterende lederopplæring. 2. Strukturering av arbeidet i egen organisasjon. Lag en god struktur for arbeidet og en plan for ansvarsfordeling og oppfølging. En struktur tilpasset egen organisasjon og tett knyttet til ledelsen er viktig for at arbeidet med kjønnsbalanse skal lykkes. Det er mange institusjoner som velger å opprette et utvalg med forankring i ledelsen. Det er viktig at arbeidet ikke hviler på én enkelt stilling, men at den er integrert i det øvrige strategiske arbeidet i organisasjonen. Samtidig bør jo noen ha et særlig ansvar for fremdrift og langsiktig oppfølging av arbeidet, gjerne i form av en egen stilling i organisasjonen til dette. 3. Kulturendring og holdningsskapende arbeid. Se for dere den ideelle arbeidsplassen daglig og forsøk å etterleve målsettinger i arbeidshverdagen. Å jobbe med kjønnsbalanse og mangfold handler om å endre strukturer og kulturer. Foruten å oppnå målbare endringer, inkluderer dette arbeidet å endre holdninger og væremåter. Dette tar tid, og det skjer ikke uten at ledere går foran som gode eksempler. 4. Økonomisk støtte. Sett av nok ressurser både til stillinger og tiltak. Arbeid med kjønnsbalanse og mangfold er et heltidsarbeid. Skal institusjoner få resultater i jobben med kjønnsbalanse og mangfold, krever det at de bruker nok stillingsressurser, og at de avsetter midler til tiltak. 5. Monitorering, evaluering og justering. Vær fleksible og utprøvende. For å finne de riktige tiltakene som skal skape endring, så må det gis rom for prøving og feiling. Arbeidet med kjønnsbalanse og mangfold er en kontinuerlig læringsprosess. Man må sette av tid til å følge utviklingen av arbeidet underveis. Og så må man evaluere og justere på mål og tiltak basert på dette. For eksempel kan avdekking av for ujevn fordeling av opprykk følges opp med et opprykkskurs. Eller hvis andelen stipendiater med minoritetsbakgrunn forblir lav, kan aktiv rekruttering av denne gruppen settes i gang. Nå har du kanskje sett alle våre tre filmer om handlingsplaner for likestilling og mangfold i forskningen. Hvis du ikke har sett de to første, så anbefaler jeg at du går inn på kiffinfo.no og ser de også. Her finner du også flere ressurser, statistikk og henvisninger til litteratur på feltet. KIF håper nå at du som skal jobbe med disse handlingsplanene på ditt arbeidssted, føler deg godt rustet for det videre arbeidet. Det er en nødvendig, nyttig og veldig givende oppgave du og kollegaene dine har foran dere. Jobben dere nå står i er et arbeid som pågår på de aller fleste institusjoner. Dere er en del av et større fellesskap, både i Norge og internasjonalt. KIF anbefaler samarbeid med andre institusjoner hvor dere kan da dele erfaringer og søke råd fra hverandre. På den måten blir både du og kollegaene dine, arbeidsplassen din og forskningen i Norge mer likestilt, mer mangfoldig og enda bedre. Lykke til!